Jeg i en rød som jeg har haft sjølver disse seneste måneder i løftene ta i heimen og ta det over tøy at her sånn som vi kaller for Náðilívið. Og tid som kjenner meg som taler av i kjøkkenet til årene, så vet jeg at det et av mine store evnen til at som jeg ikke dere sankommen, ikke bare førjen, men kring atlan heimen, og jeg feres negv, og jeg sykket av min egne egen, så det utrolig lett at fadla atter av lovene. Og fadla atter i at det som vi gjør i grunta og i øtta, og ikke karlæga. Og da man hikker at du, så kan det godt sykje akkurat lykke ut, da man ser rådta for dem, men da man kommer innom, og man ser innanfra, så ser man den utrolig store munnen av. At han var i fralse, grunnt av karlæga, offra seg til god, og i takksomme om det som han langt har gjort, eller at tjena av norskle og øtta, våna det og god for møvelig at du er sånn det beter ved meg. Til en himmel vyr moner av hessenball. Og hendan røyen som jo i å legge dent av tøtningen av at livet og i fullgjørte verset Kristus av krossen. Og det motivet og motivasjonen til at gjøre alt som vi gjør. Ikke bare i sankum og regi, men i øtlen livene. Til at alle okkar gaver, alle okkar okner, hver hjerteslotter, hver andadrotter en gava som grunta av hans herre nei. Kjalt ut i aller ringaste målgångene, kjalt ut den største skuffelsen av livene, kjalt ta i vid mest og langst nyrbøkt eller nyer benkaie. Og det føles som man ikke etter, så Guds nage hev alltid til reier at løype ui og god bjør og svimja her. Ta seg i mine første tale i Røðin om hettar at det som Jesus innskjur i akkurat løyven det at djupt ur meanen, helt nere i sentrum av akkurat løyven, skulle springa upp kjelder av livande vattne som fløyma ut til andre til sikning og til liv. Så jeg brukte trygget heller at hos om versk Jesus av krossen, frelsene. Vi frelst av nøye, men vi liva eisen vujar jo i nøye. Men for at liva vujar jo i nøyene, så må vi alltid hava tjattnena og gruntena standa av. Og det Jesus har fullgjørte versk av krossen, og hans har oppreist til liv. Og det det som alle tøyene i fokus til tøy personer som ikke livet nøye livet. At minnes til hvordan underfuller og medallige gåver og Jesus Og det blir min motivasjon til å leve mitt liv. Nå ønsker jeg begynner en annan liten part av Røðin, sommerrøyene som heter Náðilívið. Næste trudgetalen kommer jeg til å ta om Heilige Andan. Til Heilige Anden han som har tidlig bostad i okken. Og motivasjonen og motoren til at leva Náðilívið. At Náðilívið ikke mulig uten Heilige Andan. Og vi har bruk for å komme til å kjenne Heilige Andan. Ikke bare kjenne han, men eisne at erfære han i akkurat egne livet. Og det så viktig som i det at minne sankomne at tar vi ta seg om feiren så videre at han fullkommen god.
tar vi tar som sonen så han fullkommen god. Men ofta tar vi tar som andan så syns han kanskje mer som et eller annet slag at han ikke færen og ikke sonen. Som han eisen to han fullkommen god. Ur upphavnen og i avleikan og onga byrjan og onga enda eins og færen og sonen. Han i ongon minne tøyande. Han i ongon minne heilaver. Han i ongon minne mattmikkel. Han stender av sama støye, og i sama myndeleika, og i sama dordleika, og i sama heilaleika, som færen og sonen. Til tøy vi tryggva av en trøyant. Ein god fæger, god soner, god heilegande. Og det som heileganden gjør til at han teker bostad. Jesus sier i Johannes 16, som jeg kan lese om å døte, at det tekken til gagn at det færre. Tror jeg ta i færre, så skal jeg sende deg talsmannen som skal være, ikke bare tjadekken, men eisene ui tekken. Også at du sier Jesus ikke får, så han sier at han stadig vil være bunden til Samaria, Judea og alt det øde, og det som Jesus gjør det var nå ferdig fysisk, så at mitt versk i hele andan som tenker bostad, og i hver person som kommer til min, spredt ut atlan heimen, kjølt opp til negar fjærskottnar, odjar og i norr Atlantshaven. Være mitt versk gjørst til fullnar. Det som Jesus spyrir her gjør, være vujare først, vi kraft hele andans, og i jøkken ein og kvann, for okken som sitter her det, at utinna til verset som Jesus bryr og i kraft andans. Jeg tar ikke gode for det hele andan. Takk Jesus for at han sendte han til okkara, og jeg tar ikke hele andan for at han her i det. Og jeg kan ta som imes som hele andan gjør, og jeg kan nesten trudja talene om hvordan underfodler han Vars det at ut til løten til djevet ut liv til Jesus, så kommer han og han innsikler det. Og han sier, hesen, hendan, høyre Jesus til. Ingen kan stjæle han i det henne. Lyga mykje hva kommer inn i livet, lyga mykje hva lagnan ber, så heile anden sterskare enn lagnan. Og han ber okkom atlan veien heim. Heile anden eisen han som forresten djever tryggvande og vantryggvande og öllum menneskjon gaver. Öll av okkon i hesen landen og öll av öllum menneskjon i öllum landen dova okkurst utroliga vel. Kvoi? Til god har sagt at det skal være så. Og vi bera bøylede som god har lagt inn i hvert menneske. Og det som hele andre gjør til han kommer inn i en menneske at han gjør dem motoren til at blomstra at her gaven mer ut, og han gjør noen nye gaver at han er vi. Hvis mennesken sier at han vil med låt, til røddenar, til å være salvajar, vi salver gods, ta etter synge ut, hånden til pris, det ikke bare sanger, men det lovsanger. Til gavene som vi har, som sitter her i dag, og som vi uten til arbeids, eller i sankommen her, ta ut og givet ut liv til Jesus, du har fyllt av hele andan, så kommer han inn ut et liv, og han gjever tær og tusen to gjerst, en mykja og æra, og måttmygla dimensjon til det som du gjerst. Og vi glemmer det så kjøtt. Så jeg har jo brug for å mynt av det. Hva er det at det er eisen hele anden som kastar ljós av skriftene? For at du leser skriftene, så er det en som sier meg, jeg skiljer ikke ordentlig kvett. Det som jeg leser. Og det første som jeg også til at, ja, men Jesus sier jo, altså, hele anden kommer og han åpenberer syndefyringen sen. De kunne ikke bære alt du sen. Det er for negv. Og jeg sier, da folk spør meg, hvordan skal man tolke det verset her, så sier jeg aller først, da folk sier det med, har du spørst hele anden? Han forresten en ikke bedre utleggere enn jeg. Spyr han at kasta ljós og at det som du leser, så at tid ikke bare sitter her i det og lust etter tog som eller talere sier, og svalgja tog rått.
men at det færre inn i skriftene selv, vitande at hele andre som bor i mer, hever til tjenestene at han kastar ljós av det som heter året sier. Et annet som hele andre gjør reisen det, at han i støvere bøn for det her. Forstår du? Han byr for det her. Og først så har vi det ikke år for det pøynene, eller frustrasjonene som vi har, og vi soffer bare med en gang. Halanden teker, og tror ikke vi Google Translate gjør, eller negasåret, han teker og omsetter det soffe til et mål som han fer til ferien vi, og han sier ferien, Jógvan har vært soffa i det. Og ferien sier, tror du det? Og han sier ja. Og Jesus sier, jeg blir eisende for ham. Det gjør han eisende for det her. Et annet som han gjør til at han ber avvokst i avvokst i en tryggvande. Jeg får ha en hele tale om det, om avvokst andans og i løyven som en tryggvande, hvordan det ser ut, og hvordan det kommer innanifra og ut etter. Det er ikke noe som vi tar utanifra og inn etter. Han han som skaper det, som vi gengar vid honom. Og utan at vi oppdeger det mengan, så ber vi mer og mer avvokst av tog som hele anden sier, hatt det her som jeg ikke Jógvan skal eikjennes det av. Hatt det her som jeg ikke Synnøve skal eikjennes det av. Hatt det her som jeg ikke at Billy skal eikjennes det av. Og så vi og alt tid som har maun som inne her der, han anden til verskuten løyve, og han sier, du skal bli en avvokst. Og den avvoksten, nummer 1, han skal lydjast ordentlig i Jesus. Og nummer 2, den avvoksten skal være til stora sikning for alt som du møter og i tunnen liv. Og da mener ikke bare vi å være ordentlig fittor og blod i alt, men han gjør også eisen myndeleggene vi først at tale inn i livet til mennesken. Sannleikene tar folk genga liknarinnar lei. Han gjør også ikke bare karlaga, men karlaga vid dyrve. Hele anden er han som gjør det ui okken. Et annet som han gjør, jeg har nevnt det ofte før, er det at vi er bror Kristus er. Og forresten, la meg lykke å si det her, alene, Kristus har bare ena bror. Han er ikke en karismatiske bror, og en brødrebror, og en lutherske bror, og så alle møvlige slø av broren. Han er en bror som er sammensatt av alle møvlige sankum og bakgrunnen og tradisjonen og maten og hukse på, kring alle knøtten en bror. Og han gjør til brorene klare til en dag at møte synen brukom. Wow, det var deilig å hørste et halleluja, eller amen, eller okkurst fra hese folkene som sitter her. Ja, jeg minns en for å ta i Tom Roberts tale i Bahamas. Og så tar han med det her, og alle rafte amen og amen, så en av så sier han, og om du er inne her i kveld, og du ikke tror på Jesus, så først du til helvedes, og en rafte, amen! Og Tom sier, nei, ikke råp amen her, til jeg har hatt det forferdelig. Så skal man huske om når man sier amen, og når man sier halleluja, og det skal helst samsvare vi det som vi har sagt, og det som resonerer i en sjølven, og man leser ikke huske om hver mentan livet i, hver personlighet i, og så videre. Men vanlig skal okkurs, onkerstener, gjøre et lydig uttrykk for i onkrum. Yes. Jeg vet ikke om det var til fotballsist. Jeg vet ikke om det var til fotballsist i år. Jeg vet bare til at hvis det sitter til fotballsist som det sitter av møte, så er det veldig en forferdelig år som til fotballsister. At hukte det. Så det er jo nægget vi mentene gjør, det er nægget vi sanker med mentene gjør, og tid kjenner meg. Og jeg halde vi det bruk for vi først, at ikke være bensin for det, er bråta et lytesenter. Mentanene. Som hanker så først i økken. Om hun er til hinders. Ja.
Hatt var handatalen. Det første som Jesus nevnte om Heilige Andan var i Johannes 16. Han nevnte han i 14, men det første som han nevner Heilige Anden for å gjøre. Slå vi meg på Johannes 16, jeg vet at tøyen ikke ankommet til første punkt igjen. Så Paulus tar seg til midten av denne for å ta en datt ut og døye. Jeg håper ikke at jeg taler så langt i det. Men i Johannes 16 så leser vi disse årene her beint. Hette sista kvällsmåltiden tar sida en till bors och nu färrar där att bevega sig om efter götene fram vid muren i Jerusalem, vid templen och bevega sig in i Östergärden och i Getsemane, kvar Jesus vid hitchen. Men han tar sig vitt där och han säger vitt där i vers 5 i Johannes 16. Nu färger jag borster til hans herre som hever sendt meg. Og ønsken at jeg kan spyr meg hver først du. Men hjertet tikkere vært fullt av sorg til jeg tale dette til tikkere. Så jeg sier til sannleggen det tikkene til gagen at det færre borster. Så færre ikke borster kommer talsmæren og det sånn at Heilige Anden han tar seg om her. Ikke til tikkere. Men færre borster skal jeg sende tikkene han. Og så er dette det første som vi leser om som Jesus sier ein av tærna som Heilige Andans Og til dette, ta i han kjemur skal han samføre heimen om synd, rattvise og dom. Og hva betyr det? Jesus utlegger det liksom mer. Om synd, tog det tryggvikje av meg. Om rattvise, tog jeg ferdig feir min, og til suttja mig ikke langer. Og nummer 3, om dom, tog høvdingen i hesten heime dømter. Wow. Talsmauren, året talsmaur et år som hever vi en person som kommer ved synen av en øren at hjelpe til personen alleis. En som går ved synen av. Jeg taler ene fra samfunnsmøten i Nab. Men jeg sitter åren torsfødde var bygd, så var det noen lengre tretrapper fra til syne helt opp på parkeringsplasset i Nab. Og dette var i november måned, alt var frist, akkurat så det han er. Og jeg skulle tale, og jeg får renne de oppsøkende trappene, og halvvar lei, eller kanskje 2-3 oppsøkende trappene, stender en eldre kona, sikkert 70-80, og 2 helter i rekkvers som var her, til alt uiser rundt om henne. Og hun tørde ikke å gjenge hvor Så jeg kom renne de opp, og pura spontant, så tok jeg om henne, og rann hvor ved henne, oppsøkende trappene. Hon hukte et mer da jeg kom opp. Og så kjente jeg meg. Så sier jeg, det du? Jeg sier, jeg sa at du varst her, og jeg tok det bare. Og han sier, 1000 fyra, det er så pura fast. Og jeg var bensje for jeg ikke rørte meg, så ble det med sånter, og takk for. Hatter er mindre talsmann, jeg sier ikke det er noe talsmaur, men ut til løtene, gjør de et her, så myndene som Heilige Anden gjør. Han kommer her til hjelper. Han kommer ved syner av der, og han leier det fram. Da det sender fast. Talsmaur betyr en verge. En som verger det ta i vante leikere av. En som verger det ta i til å være avkarter for neka. Og han retter selv. Han er vergen. Ta det være avkarter. Til vers Heilige Andans. Og det første som Jesus sier, Heilige Anden gjør, 3 ting. Og jeg skal regne at gjøre så kjøtt av som kan streame ting og kjøtt om hverst av oss kunne haft først en tale. Så ikke gjør det en mynd av hva det er som Jesus sier her. Og minst til konteksten er at han tar seg ved lærersvennerne. Han sender ikke ut en allmenn steg og råper til vantrykkende folk. Han tar seg til lærersvennerne. Han tar seg først til tryggvante folk. Åren derfor vi ut. Tog at om vi skulle være ombås med Heilige Andans og de som Heilige Anden virker i jøkkenen, så må det som Heilige Anden ikke sier vi heimen først ei kjenne okken. Amen. Så det skal det til. Det er ikke autentisk annars om det som vi sier ikke er en partur av tog som er som menneske. Så han sier vi
vi lærer sånne kjøs her, da han kommer, så får han at sannføre, eller ivevise, heimen, som kosmos, det samme året som vi brukte i Johannes 3:16, til så elsker Gud heimen, alle mennesker, synd. Nå, jeg vet at omkurs skriver her, det sier, for neien er ene for skilt, så tar seg synd, verbeint. Preach it. Døm deg. Men det synd. Men tar vi ikke at du. Så tar vi ikke at, tar jeg ikke at synd, som hun vil definere, men kan seg særlig med til ung, som øyla konkret, og fyra kan ta oss først og kvitt. Til unge og høyre kan det sier. Det. Så blir vi synd næga som ikke at livet opp til næga som allment bibelsk og mentnalige godtidje i middelfolk. Og hvis du videre lei fra tog, så du fotlen vi syner av. Og det som hender som urslut av tog til at listan drikver og mennesker i middelfolk. Alt annet på hva det kommer fra, og hva mentan du kommer fra, og hva du leikast ui, og så videre. Og vi kunne ha lenge lister av hva synd og nekva det synd. Men det aller meste av de listene som sier hatt er rett, hatt er skreift, hatt er rett, hatt er skreift, og vi har alle disse listene bare symptomer av tog som nek djupre i hjertan. Og Jesus fer alltid etter tog som djupre i hjertan. Så hvis synd nu måste du djevast vid hæsen, så blir det en viljasäg at skulle tega disiplin i sjálvan og djevast vid tog at hvis jeg ikke djevast vid tog, så blir ikke tisen inn i hitan atter. Hva det her? Det øtte. Det lov. Jesus slett ikke undersører i at vi skal brøyte okkara livsstil, som han at vi først brøyter, at han først brøyter okkara hjärsta. At brøyte livsstil utan at brøyte det hjärsta bare en disiplin som værer så langt som vi orsker at halda det ut. Men ta god så at brøyte hjärsta først, så for alt hit som urslut at vi brøytast. Det vi? Tog det Jesus sier her, hva synden, hva roten til alla synd, og alle de symptom som kommer opp av tog, det at de tryggva ikke av meg. Det roten til alla synd. Hva det verskalige andans? Verskalige andans og i terre mer at tesken mot øyre atter og atter. Du kan sluta av Jesus. Du kan sluta av Jesus. Du kan seta ditt alid av han av samme hatt som du gjør det til at du kan sluta på frelster. Du kan avhalda den uten liv og i nøyene blå vi at luta av han. Men hvor gjør vi så ikke det? Og vi da akkurat sånn ikke hans nøye værer og æver og så videre. Men hvor det at det ikke har allit av Jesus? Det 2 ting. For det første, som alle mennesker sier vi til spørningen, lydig jo at Jesus eller God god. Hva betyr det? Det betyr 2 ting. Det lydig jo at Jesus for at verja meg. Legger han å gå i meg. Det nummer 1. Og nummer 2 lydig jo at Jesus for at metta meg. Men grunnleggende tørver. Og ved det hoa sier, vi glad for han ikke sier amen på nå. Tøy hver Jesus ta i den 2 år gamla
gentan var skratt sundur i tvei da han var voldtidsen av pappa sin. Og jeg vil misbrukt alle årene oppetter av pappa sin. Hver Jesus og God ta i mitt heim vil bomba saman og sundur av bomben som kommer regna den nere himmelen. Og Bibelen sier at God skal verja med og mine tog jeg det rettviser. Lydig jeg er god for at føre meg heim med det. Det er folk kring, jeg vet ikke om førjer, men kurser kring knøttene det, som færer i sin bil av vi heim fra ångsene og kommer ångkant i heim. Til alle kan av venom tog her av liv. Eller det kripler resten av sånne livet. Lydig jeg at God metta meg. Sitt her til en mamma fra Tutu-stammene. Hver hungersnei rækar, og hun sitter ved sånn baden her, og floer gengo at vi kjenner scener fra sjåren. Og hun ser sitt egna baden fære inn i deian. Så her er ikke vatten, og her er ikke mæter. Men det nevnte sier jeg til mammena, lyd bare av Jesus. Søk først rydde Gud, så skal alt annet være givet. Og Salman er så fotler av, han skal ikke lete foten eka, han skal ikke lete solene brenne de under egen maten måttene. Hvordan svære at alle de spørnene løsene av alle de rævleikene som er i heimene i det. Og flest av kontorer som kan spyrre seg spørningene. Vi sier bare, men trykk bare Jesus, halleluja, alt er deilig. Det er det i vrøver, ikke? Så tar Jesus sier at her anden samfrøkken synd, tror jeg vil lyde av Jesus, så er det tror jeg av alle grunn ikke at lyde av Jesus. Særlig at jeg som ikke kjenner han, særlig vel, og ikke har gynnske ved honom og fylse ved honom langt. Vi kunne ikke som tryggvande folk bare si, å, det er deilig å være møte i det, og så sier vi heimen færa til helvedes, rundt om oss. Vi kunne ikke bare ævende møte bare si halleluja, og så sier heimen luja utrolig nei, og hukse at Jesus kan nok tega seg av heimen, og vågna de er onker ute her, som djeva så mye nek, er at onker fær akkurst. Det er en tjupor setninger som hele anden minner okken av her, og hva hender? Så det ikke av alle Jesus. Det som hender er det at jeg sier, jeg tar ikke mitt liv for egne hender. Jeg tar ikke kontroll om min egne liv. Og hva er det her? Det er å si at jeg vil være god om min egne liv. Hva er det den største synden av øtlen? Det er å ta en annen kjemer og ikke se det seg Guds sted. Det har vært den opprunalige synden. Det er stoltleggen og misåledet til djevelen være å se det seg Guds sted. Og to og jeg som tryggvande gjør det til alle tøyene. Onkel har nok sagt at jeg er nå så øyelig herrer. Jeg bare hittar på min egna liv. Og jeg tykker ikke tikkere liv, så det er en annen liv som møtt. Jeg tar ikke alle tøyene ting om min egna hender. Og da jeg hittar det mer fysisk, da jeg tar ikke ting om min egna hender. Hva gjør jeg nå? Jeg never mot det gode. Jeg lytter ikke av det. Vi tar ikke kontroll. Og alt som ser det sporene ved mye kontroll av min egen liv. Og ser det sporene ved. Så ikke jeg som en fortsatt. Så jeg holder seg fast om mitt egen liv. Jesus kallar det et hardt hjerte. Til det kan høre hjerte som gjør til det sutt ikke, til det hører ikke, til det skiljer ikke, og det vet ikke hva det skulle si. Der folk spyr at det kan ta djupa spurningar livsens. Men ta i det her som et liv med egen hender, så blir vi ensamme aller. Til det lever ikke noen inn i mitt liv at forstyrre det kontrollet som jeg vil heve av min egen liv. Det gjør at jeg misser djup samband med mennesker. Og hva gjør det her mer med meg? Det gjør meg
sorgfotlan, det gjør meg endeligan, det gjør meg reian, til at vi er skapt til samfunnet. Vi kan annan. God til å lagt det i oss som mennesker. Så hva gjør vi så? Vi kamuflerer det vi ødler møvelen. Og så spryr det ut på alle mulige måter. Vreien kommer her, skammen kommer her, akæra kommer her. Jeg begynner at døyva med vi ødler møvelen, substansen som til å drekke, eller sprene i noe med, eller andre noe med, eller mishandle folk for at manipulere nære bors ur dem, så at jeg kan få nære mer bors ur tog, og til suttja listene av synden som kommer ned i handhavet. Det synd? Ja, sannelig det det. Så det kommer fra en djupun hjärta som vent imot det gode. Og alt symptomene som kommer opp en partur av øtlen tog. Men det som sier vi kunne ikke bare djeva oss for det med tenken hvis vi ikke hittar langer inn i okra hjärta. Det det som hele anden gjør i okra livet. Men det ikke bare at det ringe tingene. Vi vet at det eisende de gode tingene i okra livet som vi eisende kamuflerende vi, men det stor synd i okra livet. Jeg må si en av for jeg hjelper konen kommer å støvsuge huset. Tror jeg det vet at så skildrer hun meg ned som gjør meg godt sex omkveld. Det nægge galt ved at støvsuge? Det kan godt si nei. Det nægge galt ved at hjelpe kone å støvsuge? Ja. Han sier det hjelpe kone å støvsuge. To støvsuger. Det ikke henne oppgave å støvsuge. Det som vi ber gjøre sammen. Vi tar arbeid av øtlen i husen. Men hva synden å gjøre sånn her? Synden han at han betaler seg til sex. Og han gjør kone som til en hårde. Jeg har betalt for jeg støvsøk. Nå skilder du meg hatter. Nå skilder du meg et eller annet. Det ser ordentlig fitt ut, man husker i rørs om det. Men det stor, vemmelig synd. Kan det synde man dronn ved mossene? Det kan det godt. Hvordan? Det ikke gav jeg mosson, altså kommer her. Men hvis hun teger et evne opp som jeg ikke helst vil ta så om til at det gjør meg så vilt, og jeg stegger vi vil legge mine varer henne. Det synd? Sjåvan det det. Tøy det flytjen fra tøy som jeg ikke vil høre, og jeg får i henne at ta seg sannleggen innen mitt liv. Så det hvordan vi kamuflerer. Synd ikke bare at det rævlige som ut her, men synd eisende ofte det vekra, som ser vekra ut innen min liv. Men motivet totalt galt. Det synd at vi ordet stuttlige og fjolletur og sarkastiske? Det kan det godt være. Tøy at en personer som gøymer sine pøyne og sine vreie, og vi bare forteller krøniker og får øtla flenne og så videre, og gjør grin på sine øren. Så man sier vi til samtidig, du skal bare prøve på at si en egen måte mer til du sørst, hvordan jeg i min fjolle du at nye gjør ånder, og hvis du gjør meg nækka, så gjør jeg det samme vi til. Det vi? Så gjør det hva synd det blir til nå. Det tror jeg sier vi til en unge. Synd ikke bare noen lister om hva det skarft, og hva det ratt, og hva det svarst eller kvitt. Men kan det kvitt svarst. Og det svarste kvitt. Og hele andans versk, hans første versk i livet, å fære og båre djupt ned i mitt hjerte som myst, og sjølvrattvist, sjølvsøkjen, og bresta det innanfra. Så at jeg gjør det for morgen da jeg vakne. God, vil du ta mitt hjerte i det og brøyde det innanfra. Så at det lytte svitsene, det lytte manipuleringene, det lytte i god til ikke hatt det, men ikke hit, men hatt det ok, legge det bare under teppet, så var det alt det mikroskopisk blir sint om en livet. Så at jeg alle tøyene løyve hele andene kommer inn, jeg renser det. Og det tog Jesus sier at de klarer ikke å bære alt som alle andre gjør i sitt liv, om man åpenberer alt og i egnen.
Tog det at teger resten av livet og kjallig andan at åpenbæra fire ter og mer hvordan skiten og tviten vi og hvordan størst det som Jesus har frelst dere fra og hvordan størst arbeid det til honom resten av min livet at arbeid i jøgnen alt det svans i min livet at gjøre meg meira og meira lykan Jesus. Jeg håper at det satt dere vi hadde det som det betyr, så jeg hadde anten minner dere nå at akkurat største synd at han vil ikke ha allit av at Jesus skal tega seg av okken. Og han skal tega seg av til jentene som var voldtidene på Abbasunnen som 2 år gammel, til gommel. Til drøntjene som var misbrukt av Abbasunnen, oppsøkken tannåren og ærene. Kona som mistet sin mann, alt for tullige. Det var eldre som mistet sitt baden, og en i ålokka. Og alle de rævleggene som rækker inn til hjemme det, har vi et liv å spørre i Google. Men du kan spære og oppleve personlig han Ta du åpen og ærlig tørt liv. Og som årene genka, og vi fyltes for Jesus, så får vi et meira og meira søver å fortelle at selv om det var hardt, og selv om jeg mistet mitt business, selv om jeg mistet min mann, eller min kone, eller mitt baden, eller selv om sjuka kom inn og så videre, så vet jeg, og jeg føler det, og jeg kan fortelle at Jesus og vær her. Ok, lykkes ikke her. Han sier vers 12, og han samfører heimen rattvise. Hvor? Til ferdig feiren og til suttjamismer. Hva betyr det? Det betyr bare simpelt dette. Rattvisen kommer omanifra. Så simpelt som det. Det er det som det verset betyr. Rattvisen kommer omanifra. Hjärsta brøytes bæra, og du skal vel etter det som sier nå. Hjärsta brøytes bæra vi omvending. Hjärsta brøytes bæra vi at det er som et badengott som livet Náðilívið. Kvann det vende vi fra min synd, ta i Hellige Anden, åpenbæra det for mer. Så sier Hellige Anden, og Kristus, takk for at du minner meg av det som enda i min livet må nemast vi at her, og er innskje. Vi tøyner kraft at venda vi fra hæsson. Men det er ikke i min egen viljastyrke, til at det er bare så stort, men det kommer fra at han rattvisen som god til vi giver mer. Det er rattvisen som han vil kalla meg vi. Det er rattvisen som han vil uilede meg ui. Det er rattvisen som Luther sier, nå skiljer jeg hva rattvis god sier. Det er ikke at jeg skulle liva opp til hans rattvise ved at boka meg sjølva, men til at vi at tega imot til rattvisen som han giver mer. Og det er frelste Martin Luther. Og at livet i Jesus, at nøyen kommer omanfra. Fra gode, inn og i meg og prøyden innanfra og ut. Det er ikke, kære brød og søsser, at jeg skulle livet opp til några listar av folk, fra folk som krever et eller annet, som vi halde bibelsbaseret, men som nekmere størst av hva samfleie helder hva det skal til rett. For så vel jeg kan det. Det betyr ikke å live opp til det som gjør det til bare en nøye leisam person. Det betyr heller ikke å gjøre meg forkjentan til det rettvisene som kommer omanfra. Det betyr heller ikke at livet etter noen regler som er vanlig for å brøyde mitt liv. Det betyr simpelthen dette at det er nøye som god djeve mer, som er et Guds rattvise, ådalka, åspilt, åblanda, årørst, av nøkron som er rein rattvise Guds, som bæra kommer fra sin hjärsta, og han øyser det inn i mitt og tøyt liv. Det er en rattvise som alle anden minner og nå at livet i, det er rattvise som brøyder hjärsta, og æren til brøyder viljan og sinne. En vinnerskjammer i Amerika som leser sammen vi skriver en bok som heter You are what you love. Vi gjør noen, ofte helder vi You are what you think. Det er det ikke. Men til Jesus sier at livet flyter ut av hjertan, og det som flyter ut her er det som kommer fra hjertan og av. Så ta god for fædret til hjertan,
så får han fædre til en vilja, og han får fædre til en sinne av brøyda det. Og det blir til mennesker som blir hånden meira lukt. Det kommer suttjast av maten til livet på. Det kommer suttjast av maten til utstrålar dyrve og karleika på. Det er rettviset som Gud har lagt ut til hjärsta, som han resten av livet. Lycka til den der er dødgjid at du dørst for arbeid. Det er vi. Onkel spørst meg, Jógvan, hvordan kan du hjelpe meg å bli totalt rettviset, selv unge spør jeg spørsmål. Og mitt sfær er generelt standardsfær. Beste maten som er at hjelpe til å bli totalt frier og totalt rettviser er å drepe det. Det enda til samtalen. Og ta leidet så til hva mener det vi spørsmål. Ongen er åkken inni her, og ongen nekrar seg kring knøtten, kommer nekrande i hessen liven, er vera så rettviser, og så totalt utansendt, og så totalt heilaver, at selv Jesus vil imponerer. Aldren. Jeg håper det er oppmuntring til deg, som strøyast. God tid er og vi er. Og hele anden leier deg. Hvordan oppmuntrer hele anden og alleies? Og til vers 11. Og han minner heimen dom, til høvdingen iver hesten heime er dømters. Når jeg får timer settende hunger Jesus av krossen, og han gjør enda av satans valgte. Og han dømer satan, og han dømer synd. Og det som vi har bruk for å være mynd da, er til at høvdingen er i hesten heime, som kallar seg satan, som har rant territorium og familier, eier ikke til. Og da Jesus røpte til fullgjørst, så let han en andre vite at tøy er avmarska. Tøy er kjøtt lio. Og tøy er det vi skulle standa inn under i motor, og i Jesus navnet og hele andans kraft, og ikke løyve noen å komme inn i okra familier, inn i okra samkommer, inn i okra skolar, at forkvakla det som hesten heimeren røyner, at de kreerer av til vekra som God hever gjørst. Og begen tar seg at Satan sender det og nått, og akkærer de rattviset, de tryggvande for hasetten noen, og Jesus stender her, og han viser sin naglamerske. Og han sier, jeg var langt gold til frihet her. Og Satan sier, men hva vi Jógvan som kjørte hatt her? Jeg var langt gold til frihet her. Det hva vi Jens som kjørte hit? Jeg var langt gold til frihet her. Tøy at åpenberingen sier, at det er vi blåe lamsen som vi stander rattviskjørt. Og så sier han eisne, og det er vi åre vittnesbord er syns. Det vil si det samme som at rattvise gods som kommer omanifra for at sprøyke ut om en liv i alle sånne her som er kommet. Jeg minner at jeg er nøyene. Og det er rattvise som er giv i okken. Og så sier han eisne, og de som elsker vi ikke stekne liv, lykke til deg. Da hele anden slipper å gjøre sitt versk ut her, som du blir eldre og eldre, til å bli minne og minne bensje for deg gjennom, og eisne minne og minne bensje for deg gjennom, til å få det dødja og på. Tøy er det vi har bruk for at alltid jeg minner kan annan og at Rombrave 8.1 sier det er tøy noe ikke fordøming for det som Kristi Jesus sier. Han hever tidlig domen, og han hever dømt. Han hever dømt til rattvisan, og han øyser til undervisning av rattvis. Men han hever dømt til en ønda, til et æve fortapelse, borster fra Guds asjon. Helanden minner meg av at jeg var avlitt av Jesus. Han minner meg av at han sa rattvis i givet mer, og han minner meg av at man ikke tørvast å være bensjen langer om mine framtøy, til domeren er felter. Kære brødre og søstre, vi har ångan rett å være pessimistisk om livet. Hva sier det? Grunn av oppreisene.
og vånene som i Jesus. Vi tar ångan ratt å gänga rundt og knarra og grenje hvordan rævlet liv vi og alt sånn noen. Vi som tryggva at Jesus Kristus reis opp fra henne deg og tryggva at det vån for framman lykke mye hvordan heimeren ser ut. Men et annet, vi som tryggva at det var ångan ratt å gänga rundt og være optimistisk. Helters. Og da jeg sier optimistisk, så mener jeg vi iveflatest positiv. Hvordan hever du det? Jo, Herren så fantastisk god. Jeg vakner på morgen. Det så, jeg pryser honom for jeg kan leve nødvendig det. Hvor ikke livet godt? Og det eneste jeg kan si til vend vi. Hvor grunn av deg Jesus. Hvor døg han? Det var for tryna og myna synd. Hvor han sier at deg enn avvarskende om min liv i kjøkken hele andan, så det han minner meg at det er fettelig at det er gamla, at det ikke var aldrig å ha honom. Tror vi realistisk. Og vi tar at ha så om det pessimistiska, og vi tar eisne peika at det positiva, men vi er en balanse i at vi vita at vi lever i spenningsfeltene av her som bavon. Og det er det antallet av livet. At livet. Og anden minner oss at de som har andre gods som har tro av Jesus må lære å inna i livet noen kvann det at lyta mer og mer av hvor Jesus i min liv. Han andre minner meg av kvann det som er fyllt for honom at jeg har bruk for mer og mer av hans rettvise som Bibelen kallar for heilagjering. Jeg gjør honom mer lykker. Og hele andre minner meg av at jeg tørver ikke stora til at han helder framtiden i sin hånd og jeg har lagt vogn leiene framfyr meg genka som Bibelen kallar for den smala veien. For jeg er nok med sjølvan og tar ikke prossen og fyller ikke hånden etter. Lyka og ideen. Hele anden tre personer, tre renner som er samme støye som færen og såneren. Jeg var oppe på så med tilbyan og dørt og heier som færen og såneren. Han i til verska at gjøre et utrolig versk ut her og i mer som værer lykke til den dagen. Han skal leie meg fram som bror Kristus her og sige her brukkommertegn Jesus. Og vi trakker ned og leikene sammen om at jeg har en hjelp okken, hjelp mer som vi tar så nå i livet at nøye ikke bare å gjøre som vi vil, og leve latt, men nøye å skilja hvordan stor Jesus og hvordan tøtninger meg det for meg å fylle hånden etter kvendt. Så be sammen. Prisa vi ditt navn, Jesus. Takk, Hellige Ande, for det versk som du gjørst ui okken. Takk for at du har talsmæveren. Takk for at du teskar i mitt øyre dagliga lyd av Jesus. Takk for at du teskar i mitt øyre dagliga rattvisen kommer omanifra. Given. Fri. Og takk for at du minner meg av at bardagen vunnen av Golgata. Hjelp meg nå som tyntenere jeg fer ut i gjerende stegen og at lyse hesa tannleikene ut ur min livet så heimeren kan være samfunnet om synd, rattvise og dom. Amen.